Velkommen, kjære alle sammen. Dere som her i storstua, og dere som følger oss på streamen. Mitt navn Bettina Torvik. Jeg møteleder i kveld. Men til vanlig så jeg kommunikasjonssjef i Lørenskog kommune. Et av de viktigste verktøyene en kommune har, en kommuneplan for å skape god utvikling. Og i fjor, da møttes vi også her i storstua, og politikerne diskuterte med stort engasjement hva som burde være de viktigste satsningsområdene for en god samfunnsutvikling i Lørenskog kommune. Da var det kommuneplans samfunnsdel som var på høring. Og den ble endelig vedtatt 4. november i 2020. Nå det altså del 2 av kommuneplanen som står på programmet og som satt i prosess. Arealdelen. Og dette også starten på det, og vi håper at både dere som hjemme og dere her vil ha en bra kveld. Først, eller det vi skal gjøre gjennom i kveld, det at Lilian Oterholt, hun skal presentere med en sånn god, gammeldags, skikkelig PowerPoint-presentasjon på hva kommuneplanens arealdel handler om, og hvordan den prosessen vil foregå. Når hun har fått sagt sitt, så vil vi få debatt. Da vil, som dere ser, våre 9 representanter fra 9 av våre, alle ni representanter fra alle våre politiske partier i kommunestyret delta i debatt. Og da håper vi også at dere som sitter hjem, kanskje stiller noen spørsmål til oss. Jan Bedrik Spyring, han vil følge med. Og han vil også hjelpe meg med å få tatt imot spørsmål fra salen. Så det planen. Men før vi begynner med det, så ønsker jeg å ordføre Ragnhild Bergheim og Amine Abel Andresen, som gruppeleder for Høyre og leder for kommuneplanutvalget. Velkommen hit! Du kan gjerne klappe litt, da. Velkommen til dere to, Ragnhild, ordfører i Lørenskog kommune. Du har jo vært med en stund her i politikken, og litt nysgjerrig på en ting. Og det hvor mange kommuneplaner har egentlig du vært med og formet og vedtatt? Jeg begynte i politikken i Lørenskog i 2007, og så det sånn at du skal bestemme det. Første året etter et nytt valg, så skal du bestemme det for om du vil revidere planen totalt, eller om du bare vil videreføre den gamle. Og jeg har vært med på en full revidering, og så har jeg videreført en plan. Så nå andre gangen som jeg med på full revidering av kommuneplan, og det et veldig spennende arbeid. Så vi jo så her i Lørenskog da, så bestemte vi jo oss først som for å revidere hele samfunnsdelen, og når vi var ferdige med den revideringen der, så fant vi ut at vi skulle revidere arealdelen, for det jo viktig at de to delene henger sammen. Og nå vi altså her og skal ta fatt på arealdelen. Og da det jo sånn at her i Lørenskog så har vi et prinsipp, eller en måte å jobbe på, som at når vi skal revidere store, viktige planer, for eksempel helse- og omsorgsplan, boligplan og så videre, så setter vi ofte ned tverrpolitiske utvalg for å jobbe fram en plan. Fordi at det jo sånn i politikk, det veldig mye vi enige om. Og så det noen ting som vi uenige om, så det greit å fokusere på den uenige om, på sagt, og løse det i stedet for å krangle om tingene enige om. Og da har vi satt ned et tverrpolitisk utvalg for kommuneplan og selvsagt, for kommuneplan jo planen over alle planer, så det jo viktigste planen vi har. Og da vi jo så heldige at vi har Amine da, som gruppeleder for Høyre og som leder av kommuneplanutvalget, og som gjør en veldig bra jobb der. Takk. Ja, det spennende, og jeg ble jo kjempeglad da jeg ble valgt som leder av det utvalget, og jeg brenner jo for kommuneplanen som bare det, for det jo de to viktigste planene vi har her i kommunen. Og så det litt det med å finne veien til kommuneplanutvalgets arbeid, fordi at det jo første gang vi har et kommuneplanutvalg.
Og formålet til kommuneplanutvalget, det jo det at vi skal gi rådmannen innspill underveis i revideringen. Og det har jo vært et, eller kommunedirektør heter han jo nå. Det har jo vært et ønske fra han at vi skal ha tettere samarbeid, at han skal ha tettere samarbeid med oss politikere før den eventuelt kommer til behandling i kommunestyret og formannskap. Og det tror jeg kjempefornuftig. For det jo ikke noe tvil om at dette jo stort. Og jeg har jo blitt stoppet på gata, for folk har liksom lurt litt på, du Amine, hva forskjellen på samfunnsdelen og arealdelene? Ja, hva forskjellen da? Ja, hva forskjellen? Og da bruker jeg å svare litt sånn flåsete da, at hvis vi ser på Lørenskog kommune som et menneske, så samfunnsdelen sjela, og arealdelen kroppen. Og da har folk skjønt tegninga litt grann. Og det jo veldig, veldig bra at vi får jobbe sammen tverrpolitisk, for da får vi også avklart, som Ragnhild sier, de store spørsmålene før vi kommer til reell behandling i kommunestyret. Men den kroppen da, som vi skal behandle, og som vi skal utforme, lage, hva de viktigste bærebjelkene i dem, Ragnhild? Nei, nå det jo sånn at kommuneplanen i Lørenskog nå blir bygd på FNs bærekraftsmål. Så de ligger til grunn, og de bærekraftsmålene bygger jo på en måte på tre pilarer. Jeg mener det tre bein som vi må få med oss, klare å stå på alle tre beina og i balanse for å møte de utfordringer som ligger foran oss, og blant annet det grønne skiftet som vi pratet så mye om. Og de tre beina, det et økonomisk bein, det et sosialt bein, og så det miljømessige beinet. Sånn at når vi foreslår endringer i kommuneplan, så må vi både se på hvordan Lørenskog som kommune skal bidra til å nå klimamålen, men vi må legge til rette for et levende næringsliv og arbeidsplasser, for vi skal fortsatt ha penger å leve av. Og så det en sosial infrastruktur, sånn at folk fortsatt lever gode liv i Lørenskog og føler at dette et prosjekt som man har lyst til å være med på fremover. Så arealendringen kan få, det står veldig mye om dette her i samfunnsdel, men arealendringer også har betydelige konsekvenser for både miljø og hvilket samfunn vi har, og vil være veldig viktig fremover. Og så var det en ting jeg tenkte skulle si, at det at vi har så politisk bredde, det gjør jo det at vi forhåpentligvis da har en plan som står for det skulle bli endringer underveis i politisk styring, for eksempel. Det jeg lurer også på, fordi det jo en revidering av en eksisterende arealplan. Jeg må innrømme at det litt ordene går litt i sur noen ganger, men vi vet hva vi snakker om. Vi snakker om kroppen, Lørenskog-kroppen. Og det sånn at vi, alt på spill nå, at vi skal endre alt? Eller hva det? Hvordan det, Amine? Nei da, vi skal ikke endre hele kroppen, det skal vi ikke. Arealstrategien, den ligger fast. Det vil si at det blant annet markagrensa, den skal vi ikke røre. Og så har vi jo da fem satsingsområder i Lørenskog. Det er da Lørenskog sentrumsområde, Lørenskog stasjon, Fjellhamar ved togstasjonen, Visperud og Ahus-området, Nordbyhagen. Det sitter også fast i, så der får vi ikke gjort så mye kludder ennå. Men da sier jeg tusen takk til dere. Ragnhild, du skal få lov til å være publikum i gangen her, mens Amine vil se etterpå når du skal være med i debatten. Ja. Tusen takk. Og Lillian, nå gleder vi oss til å høre på deg og få de skikkelige rammene og få innholdet. Og hva det politikerne har lagt på bordet og mener vi bør ta stilling til? Vær så god, Lillian. Takk. Jeg heter da Lillian Oterholt og jobber i strategi og samfunnsutvikling og jobber daglig med den prosessen vi i nå med å fornye arealdelen. Vi har fått noen tilbakemeldinger om at lyden dårlig for de som hører på stream, så for dere som på stream så jobber vi med den saken sånn at lyden skal bli bra. Kommuneplanen som vi har sagt allerede, kommunens viktigste plan. Den styrer all planlegging i kommunen og setter mål for hvordan Lørenskog-samfunnet skal utvikles. Og den gjelder hele Lørenskog, og derfor så angår den alle som både bor her, jobber her og lever her.
Og samfunnsdelen sier noe om verdiene våre, visjonen og hva vi ønsker å oppnå. Og arealdelen handler om hvordan vi skal få det til i praksis. Og det, det bildet med kropp og sjel som Amine nevnte, det egentlig ganske godt. At det sjela som hva slags samfunn vi ønsker å ha, mens arealdelen hvordan vi skal få det til. Og i fjor, da samfunnsdelen ble vedtatt, så vedtok vi en visjon, eller ikke vi, jeg sitter jo ikke i kommunestyret, men kommunestyret vedtok en visjon om at Lørenskog skal være et grønt, trygt og mangfoldig samfunn. Og samtidig så vedtok man 4 satsingsområder for hvordan det skal være i Lørenskog. Og det hva vi da jobber særlig med fremover. Og det første tilhørighet og fellesskap. Og det spesielt viktig i Lørenskog, siden vi har mye befolkningsvekst og mange som har lyst til å bo i Lørenskog og slå rot her. Og vi vil at Lørenskog skal være et lokalsamfunn hvor folk ønsker å jobbe og leve og bo hele livet. Og det betyr blant annet at folk engasjerer seg i lokalmiljøet, sånn som dere med på nå. At frivilligheten blomstrer, og at alle har en trygg og god oppvekst og en trygg alderdom. Bokvalitet og inkluderende bomiljø det også et satsingsområde. Og tilgang til bolig i forskjellige prisklasser og forskjellige størrelser viktig for å få innbyggere til å ønske å bo her. I alle faser av livet. Og i tillegg så må kommunen kreve god bokvalitet i det vi bygger, og også i de områdene som bebygd fra før. Og at det gode utearealer, og at vi bygger klimavennlig. Bred ungdomssatsing en viktig satsing for Lørenskog. Og det handler om å sikre gode oppvekstmiljø med minst mulig rus og kriminalitet og andre problemer. Det handler om at ungdom skal føle mestring, at de fullfører utdanning og at de skaffer seg en jobb. Og det handler om at ungdom skal ha steder å møtes, både til organiserte aktiviteter og også uorganiserte aktiviteter på fritida. Og det siste satsingsområdet det trygg og miljøvennlig transport. Og det handler om at vi skal ha nok og trygge gang- og sykkelveier, gode snarveier, bedre kollektivtilbud og også innovasjonsprosjekter som fremmer miljøvennlige reiser. Og ordfører var inne på det med bærekraft. Og det gjennomsyrer hele kommuneplanen, for vi ønsker en bærekraftig samfunnsutvikling som balanserer økonomisk bærekraft, sosial bærekraft og miljømessig bærekraft. Og vi ønsker at alle i samfunnet bidrar til et bra samfunn, og at alle bidrar med de ressursene man har og løfter i flokk, sånn som dere ser på den illustrasjonen på høyre siden. Så til arealdelen som vi da jobber med nå. Og den handler om hvordan vi skal bruke arealene best mulig for å få til bred ungdomssatsing og trygg og miljøvennlig transport og de andre satsingsområdene våre. Og den handler om hvordan vi bruker arealene i kommunen, hvor det fortsatt skal være skog, hvor vi skal ha gangveier, hvor det skal være bolig og hvor det skal være jobber. Og den handler også om hva som skal vernes. Og det vist i et kart. Arealdelen gir i tillegg til kartet juridisk bindende føringer for hvordan arealbruken skal være. Den gir retningslinjer for utvikling, og den overordnet. Og den legges til grunn for all saksbehandling som har med arealbruk å gjøre. Og her så ser vi arealplankartet til venstre, og der ser vi hele kommunen, og som dere jo vet, så mesteparten av kommunen skog. Og til høyre i bildet så ser dere et utsnitt av arealplankartet over byggesona. Og den i forskjellige farger. Gult for eksempel der det kan bygges. Det som lilla industri og verste og næring. Det som grønt marka, landbruk, skog og friluftsområder. Og midt i kartet der så ser dere noe blått, og det langvannet. Og vi sitter da rett på andre siden av den svarte streken som Riksvei 159. Så kommuneplanen den dekker hele kommunens areal. Og i tillegg til å ivareta våre lokale satsinger i kommunen, så skal den også ivareta nasjonale og regionale interesser. Og arealstrategien, det var Amine Mabel Andresen inne på. Fordi å revidere arealdelen betyr ikke at alt skal gjøres på nytt. Noe ligger fast, og den arealstrategien gjør det, som viser en klar avgrensning til marka, hvor vi har lov å bygge, hvor vi ikke skal bygge,
og også de fem utviklingsområdene hvor utviklingen skjer. Og det med å ha en tydelig markagrense, det miljøvennlig, fordi at det bidrar til at vi ivaretar både landbruk og marka. Og de fem utviklingsområdene vi har, de bygd rundt kollektivknutepunkt, sånn at det skal være minst mulig behov for reiser. Og i de områdene nå, så det jo i sentrum og Lørenskog, rundt Lørenskog stasjonsområdet, som det skjer mest akkurat nå. Arealplanlegging, det jo en lang prosess, både fordi at det krav i loven om det, og fordi det skal gjøres mange vurderinger, så det viktig at mange inne på. Og den pågår som sagt i jul neste år. Og det kan virke lenge, men jeg kan da fortelle dere at Lørenskog raskere enn de fleste andre kommuner på det, så det går veldig fort selv om det tar lang tid. Og vi har i dag dette møte fordi kommunestyret og kommuneplanutvalget har sagt at nå starter vi planarbeidet og lagt forslag til planprogram på høring. Og da det kanskje noen av dere som lurer på hva et planprogram er. Og det en lur måte å jobbe på når man har en stor oppgave foran seg. For det blir litt som når elevene på skolen har skriveøkt. Jeg har hatt elever der som har skriveøkt det rett som det er. Og da det sånn at man kan ikke begynne rett på skrivinga. Man må først lage en disposisjon, en type innholdsfortegnelse, før man kan begynne med detaljene. Og det sånn planprogram er. Det en innholdsfortegnelse av hva vi skal skrive mer om, og hva vi skal vurdere når vi jobber med selve arealdelen. Og planprogrammet første steget på veien til eventuelle endringer i det arealplankartet som jeg viste eksempel på i stad. Det planprogrammet de sier også... Ja, det en type innholdsfortegnelse. Og da, fordi det det, så det noen som kanskje synes at planprogrammet litt lite konkret. Og det fordi at man kommer mer ned i detaljene lenger ut i prosessen. Og nå, når planprogrammet lagt ut på høring, så inviterer vi alle som ønsker å komme med sine innspill. Og det dere ser på det lysarket her, det forsida til en ny portal for kommuneplanen. Der finner dere både det forslag til planprogram som nå på høring, og alt annet dere måtte ønske å vite om kommuneplanen. Så den oppfordrer vi veldig til at dere går inn og leser på. Og nå kommer det som det viktigste i min presentasjon. Og det de fem temaene som kommuneplanutvalget og kommunestyret har pekt på som spesielt viktig i planarbeidet. Og de valgt ut fordi de beskriver viktige arealutfordringer for Lørenskog i den fasen Lørenskog nå. Og da vi lenger ut i prosessen skal vurdere eventuelle endringer i kartet eller bestemmelsene, det hvordan endringer vil bidra inn i disse temaene som blir viktige. Og det første tema at marka, landbruksområder og blågrønne verdier skal ivaretas og sikres. For jordbruk, skogbruk og friluftsliv en viktig del av kommunens identitet. Og det grønne, både i nærområdet og marka, står veldig sterkt i Lørenskog. Og det viktig å både bevare og styrke. I arealdelen betyr det også å bevare et variert landskap og et variert natur- og kulturmiljø. Og sikre at de store sammenhengende grøntdraga mellom boområdene og ut i marka fungerer som forbindelser. Det betyr også å bruke vassdragene for å finne gode løsninger for å håndtere flom og overvann, som vi vet at det kommer mer av. Det neste tema god stedsutvikling i hele Lørenskog. Og kommunen skal ha levende nabolag og sikre gode grøntområder, forbindelser og fellesarealer, hvor folk kan leve hverdagslivet i gangavstand fra der de bor. Og i planarbeidet så betyr det at vi vil vurdere hvordan bomiljøer kan utvikles i samarbeid med innbyggere, utbyggere, eiendomsaktører og andre private og offentlige aktører. Og Lørenskog, vi har både kulturminner og kulturmiljøer fra både eldre og nyere tider. Og i arealplanarbeidet så skal vi vurdere om det behov for å verne noe av det juridisk.
så har vi stort behov for arealer til skoler, barnehager, idrettsanlegg, omsorgsboliger og annen sosial infrastruktur og fellesfunksjoner. Og disse må ses i sammenheng og lokaliseres sånn at de legger til rette for sambruk. I hvert av utviklingsområdene våre er det et krav om å lage en helhetlig plan som legger rammer og visjoner for utvikling av områder før det lages juridisk bindende planer. Eksempler på helhetlige planer vi har gjort er parallelloppdrag ved Lørenskog stasjon og Fjellhamar og mulighetsstudie for Visperud. Og nå, parallelt med revisjon av kommuneplanens arealdel, blir det igangsatt et mulighetsstudie for Ahus. Og utbyggingsavtaler om bygging av felles infrastruktur, det er et godt virkemiddel i helhetlig områdeutvikling, og vi vil i planarbeidet vurdere om kommunen kan videreutvikle dette enda mer enn det vi har gjort. Boliger og bomiljø med kvalitet er et tema som blir sentralt når vi jobber videre. Og det er fordi det er viktig med forskjellige boligtyper for å skape nabolag hvor folk kan bli boende gjennom hele livet. I planarbeidet så vil vi utrede hva som vil være en god balanse mellom blokker, leiligheter i forskjellige størrelser, småhus og eneboliger, og hvordan det kan innarbeides i arealdelen. I fjor så ble det vedtatt nye retningslinjer for bokvalitet i Lørenskog. Og ved revisjon av arealdelen så skal det bygges videre på dem, sånn at vi sikrer god bokvalitet i nye områder. Og i eksisterende boområder, der er det et press og skjer såkalt eplehageutbygging, og der er det viktig at bestemmelsen i arealdelen balanserer hensynet til de som ønsker å utvikle eiendommen sin i forhold til de som allerede bor der. Innen trygg og miljøvennlig transport og mobilitet, så skal vi se på hvordan vi kan bruke arealene sånn at vi går, sykler og reiser mer kollektivt og mindre bilbruk. Og det er nødvendig for å unngå at befolkningsveksten fører til en trafikkvekst som ikke veiene kan håndtere. Og i arealdelen så betyr det blant annet å vurdere hovedveisykkelnettet, busslinjene, lokk over Riksvei 159 og parkeringsnorm. Og alt det blir en del av handlingsplan for mobilitet og samferdsel som man jobber med samtidig med arealdelen, og som vil gi innspill til arealdelen. I Lørenskog så har vi også utfordringer knyttet til trafikksikkerhet, luftforurensning og støy. Og i revisjonsarbeidet så vil vi se nærmere på hvilke virkemidler kommunen kan bruke for å få bedre resultater innen det. Og til sist så vil vi også vurdere hvordan vi kan tilrettelegge for ladeinfrastruktur og T-bane til Lørenskog. Lørenskog er attraktiv for næringslivet, og vi ønsker også å være det fremover. Og i revisjonsarbeidet så skal vi vurdere hvordan Lørenskog kan legge til rette for næring i endring, ved å bygge videre på eksisterende aktører som har fremtidsrettet og bærekraftige visjoner. Og da må vi balansere et ønske om arealeffektive og kunnskapsintensive arbeidsplasser med behovet for både småindustri og kortreiste arbeidsplasser. Og for Visperud så blir den nylig vedtatte visjonen lagt til grunn for revisjon av arealdelen, og på Ahus vil blant annet prosessen med lokalisering av Oslo Met bli benyttet som kunnskapsgrunnlag. Og det er de fem temaene som er pekt ut i planprogrammet som er viktig å jobbe videre med. Og når vi reviderer arealdelen, så betyr det at noe ligger fast, sånn som markagrensa av de fem utviklingsområdene. Men det som vurderes nå er hvordan vi skal sikre god og bærekraftig arealbruk, som gjør at vi når visjonen om et grønt, trygt og mangfoldig Lørenskog, hvor folk fører tilhørighet og fellesskap, og hvor ungdom lykkes. Og er det da noe som bør endres i arealplankartet, eller noen bestemmelser for å oppnå det? Og dere har hørt at jeg har sagt vi skal utrede og vurdere mange temaer, og det er faktisk borti 40 konkrete vurderinger og utredninger som skal gjøres nå i planarbeidet. Og Visperud kan da være et eksempel. Gikk litt fort der. For Visperud er i dag lilla og regulert til næring. Men i det mulighetsstudiet som jeg akkurat nevnte, så er en av mulighetene at bolig kombineres med næring. Og i vurderingen om Visperud skal endres i arealplankartet, så er de fem temaene viktige å vurdere opp imot hverandre.
Og dette viser prosessen framover til jul neste år. Det fire behandlinger i kommunestyret. Det har vært en som da bestemte at nå starter vi planarbeidet, og vi legger planprogram ut på høring. Så ser dere at nå vi i en gul periode, som den perioden vi ønsker innspill og tilbakemeldinger, før kommunestyret får det tilbake for å vedta et endelig planprogram. Så jobber vi med selve planarbeidet, til vi kommer med et forslag til kommunestyret, som igjen blir lagt ut på høring for å få tilbakemeldinger fra dere og mange andre i Lørenskog. Og det ender da med et vedtak i desember. Og nå vi midt i høringen som varer til 22. oktober. Og da ønsker vi at både at dere med på møter sånn som nå, at dere går inn på planportalen vår, og at dere gir høringsinnspill. Ja. Og etterpå så blir det jo en debatt og dialog med de folkevalgte, men det stopper jo ikke der. Vi kommer til å ha et møte for næringslivet til neste uke. Vi kommer til å være 2 dager i veiviseren hvor dere kan snakke med oss. Og på kommuneplansiden så kan dere både gi høringsinnspill og også komme i kontakt på oss på mail eller telefon. Så vår dør står åpen for fortsatt dialog om kommuneplanen, både nå i høringsperioden og i resten av planfasen fram til desember neste år. Så vi får starte av debatten. Vel, kom inn, kom inn. Eller kom ut på. Det hører de meg ikke, tror jeg. Eller driver de og lurer meg. Hvor døra? Lyden i orden? Nei. Nå tror jeg må ha litt hjelp. Der dere! Må dere slutte å le. Å, hører dere ikke, men gå på scenen. Vær så god. Å, det var synd. Ja, ja. Dere kan det da. Det er jo bra. Der var det en liten teknisk feil, men nå dere her. Og det kjempefint. Vi tenker nå å diskutere de ulike temaene som er lagt på bordet, og som Lillian gikk gjennom med dere. Men før vi starter med det, så er det ett tema som går igjen flere ganger, og som også innbyggerne, og det har vi sett på de innspillene vi har fått på Facebook og direkte til oss, og det er befolkningsveksten. Så den må vi snakke litt om, før vi går over på de andre temaene. Og det henger også veldig mye sammen med de temaene som dere har lagt frem. Og det vi ser er jo at siden 2015 så har vi hatt en gjennomsnittlig vekst på vel 1300 innbyggere per år, og det vil si oppimot 3,2%. Mens prognosene for de neste 10 årene viser at vi ligger til 2,6%. Så Tom Pedersen fra Senterpartiet. Gir dette en ekstra utfordring når dere skal utforme ny utforme arealdelen? Der. Ja, nå den vist på. Men det er i hvert fall lyd. Ja. Altså, det var spørsmålet for å ta det igjen. Hvilke utfordringer gir det i utarbeidelse av arealdelen? Befolkningsveksten er jo en av de største utfordringene i Lørenskog. Og det har sammenheng med den lille
utbyggingsplassen som til rådighet i kommunene. Det skaper utfordringer i forhold til hvor vi skal ha barnehager, skoler, sykehjem. Bytter vi lyden igjen? Jeg kan supplere, ja. Ja, takk. En av de største utfordringene i Lørenskog den store befolkningsveksten og den lille utbyggingsplassen som til rådighet i kommunen. Det skaper utfordringer i forhold til hvor vi skal ha nye barnehager, skoler, sykehjem, idrettsanlegg og så videre, og presser opp prisene på eiendommer og boliger. Noen tvinges også til å selge sin bolig til kommunen for å gi plass til utvidelse av barnehage på Fjellhamar og ved utvidelse av skole på Benterud. Og det jo ille for dem som må forlate hjemmet sitt på den måten. Senterpartiet ønsker å bremse befolkningsveksten, og måten vi kan gjøre det på å utsette boligbygging der det ikke inngått utbyggingsavtaler. Og når vi skal bygge flere rekkehus og lavblokker i stedet for høyblokker med mange mennesker. I praksis så det kun Fjellhamar og Nordbyhagen AUS-område som ikke regulert med utbyggingsavtaler, og hvor politikerne har mulighet til å påvirke boligbyggingen. Men Vegard Hove, Rødt, dere også litt skeptisk, eller ønsker å gjøre noe med befolkningsveksten, men dere har en litt annen inngang på det. Ja, altså vi kan ikke bare si stopp til innflyttere eller til nye fødsler i kommunen. Det blir jo vanskelig. Den veksten vi ser nå jo et resultat av beslutninger som tatt langt tilbake i tid. Og det må vi håndtere. Og det vi ser på med bekymring, det at de prognosene vi hele tiden blir presentert, de viser jo at vi har en høyere befolkningsvekst enn det man har antatt et år i forveien. Dette fører jo til et høyere press på forskjellige tjenester som kommunen må levere. Og det fører til at vi må ta opp blant annet lån for å bygge ut, øke kapasiteten. Og det vi ønsker jo å få en brems i befolkningsveksten, slik at de tjenestene vi leverer ikke bare skal være tjenester, men de skal være gode tjenester. Her må jeg si noe, steg engasjementet. Og Bjørn, du var først ut. Ja. Bjørn fra Venstre. Takk. Nei, den ekstreme befolkningsveksten kanskje en av hovedårsakene til at Venstre har skiftet posisjon fra et samarbeid med de rødgrønne og mot de blågrønne partiene. Vi defineres litt som Oslos drabantby, og den lave befolkningsveksten som i Oslo, den på en måte Lørenskog som har tatt ansvar for. Altså Lørenskog bare en kommune med 40 000. Vi kan ikke ta ansvar for mer enn det som vi har. Det må være bærekraftig. Lørenskog som et tre som vokser kraftig, med røtter som ikke får satt seg. Det en ting veksten, men det det tempo noen mennesker bor i veldig kort tid, så flytter de ut igjen. Så fokuset vårt må være kvalitet, og at folk blir boende her over lengre tid. Så selv de fem utviklingsområdene som vi har bestemt, vi kan ikke bygge ut i alle de områdene heller samtidig. Så også på Fjellhamar, og Visperud området vi må tygge mye grundigere på planene. Takk. Lisa fra MDG. Ja, det jo ganske klare skillelinjer mellom partiene når det gjelder hvordan man stiller seg til vekst. Jeg tror det veldig viktig også å tenke hva det vekst innebærer av fordeler og ulemper. Vi vet jo at vekst betyr at noe skal øke. Lørenskog en kommune med grenser, som alle andre kommuner. Vi ikke større enn vi er. I tillegg så har vi jo en veldig liten andel byggbart område, fordi vi alle enige om at markagrensa skal bestå. Så vi har bare det arealet vi har, og vi vet at vekst, det betyr flere mennesker. Flere mennesker betyr flere barn som trenger skoler, barnehager, friidrettshaller. Det betyr flere biler som trenger mer parkeringsplasser, som trenger bilvei. Vekst fører i det hele tatt med seg veldig mange bivirkninger, eller ting som skjer på grunnlag av vekst. Og da må man jo veie det opp mot fordelene.
Og man kan jo si at jo flere vi sammen, jo hyggeligere blir det her. Vi får potensielt flere venner, og man kan sikkert peke på andre ting også. Men jeg tror at man må sette seg ned og tenke på å veie opp fordeler og ulemper. Og sånn som Miljøpartiet De Grønne ser det, så vi kan ikke vokse inn i himmelen. Nå må vi stikke fingeren i jorda og finne ut at det er ikke noe menneskerett å bo i Lørenskog. Og det er jo ikke snakk om at vi skal ta imot masse flyktninger, fordi Lørenskog er det beste stedet på jord å bo, selv om vi sikkert er enige om det, mange som sitter her. Og derfor mener vi at vi må ta det litt roligere nå. Vi har ikke muligheten til å ta unna for den veksten som enkelte partier synes er veldig viktig å kjøre på med. Da lever Hykkerud fra KrF. Er det noe du kan støtte bak? Ja, altså det er jo mye, mye. Vi er jo alle enige, i hvert fall noen av oss, om en god del punkt. Altså det som både Tom nevner og Lisa her. Jeg ønsker oss å skyte inn også, at det er ikke det at vi er imot vekst. At vi ønsker jo de som har kommet hit velkommen. Sånn at vi liksom vil si til de at vi skulle egentlig vært dere foruten. Det må ikke oppfattes sånn. Så det er jo mer det at noen av oss har vært opptatt av at det er farten er noe feil med. For at når farten øker så kraftig som den har gjort hos oss, så stresser det på en måte den økonomien som kommunen skal klare å backe dette opp med. At det er masse lovpålagte tjenester som ikke kommer oss unna, og da har du liksom høna og egget. Hva kommer først? Ikke sant? Er det skolen eller barnehagen? Nei, det er ikke det. Det er innbyggeren som kommer, som er starten. Det er de som utløser at vi hele tiden må bygge disse lovpålagte tjenestene. Men en annen ting som også er viktig, at det er en ting at du klarer å bygge en skole eller en barnehage, men vel så viktig er jo dette fine, gode bomiljøet, at vi klarer å lage parker, at vi klarer å lage haller, at vi gir folk noe også å gjøre, ikke bare bo. Så det er også, og det koster penger, ikke sant? Og når da farten er for høy, så blir det stressende. Anita Patel, Arbeiderpartiet. Er dere enige i at farten bør senkes? Vel, veksten i Lørenskog handler vel mye om boligmarkedet i hovedstaden vår og i alle kommunene som ligger i randen til hovedstaden. Så det er klart at den er jo mye styrt av utbygging av boliger. Så har jo vi for lenge siden egentlig vært ganske enige om, tror jeg, hvor vi skal regulere for boliger i kommunen vår. Det er en ganske bred enighet blant disse partiene hva vi skal spare på av verdier. Jorder og skog, og da blir det jo en naturlig fortetting. Og så er det klart, ja, det skjer nok ganske rivende fort her, men i alle disse debattene, dette er et tema vi toucher innom nesten i hver eneste sak vi behandler i kommunestyret, og det er, jeg får litt sånn følelsen at det er bare plunder og bry med, altså det er alle disse folka som har lyst til å slå seg ned i Lørenskog. Jeg har lyst til å slå et slag for at det at folk ønsker å slå seg ned i denne fine kommunen, jeg blir stolt, jeg. Og jeg tenker først og fremst når barnefamilier kommer hit, eller unge nyutdannede som ønsker å jobbe her, så er det ressurser, altså folk som flytter hit er ressurser først og fremst, og ikke pes. Så er det klart vi har noen utfordringer, og det er derfor vi står her i dag. Vi er nødt til å planlegge skikkelig i forhold til infrastruktur og idrettshaller og skoler. Men altså, jeg må si, jeg er imponert og stolt av hva vi får til av bygg, skolebygg, barnehagebygg, og nå den massive satsningen på idrettshaller i Lørenskog de neste årene. Ja. Og så Arbeiderpartiet, vi sier jo at de store oppgavene løser vi best sammen, og nå blir vi flere og flere og kan løse store, viktige oppgaver sammen. Takk. Du hadde en bitteliten kommentar. Er den kjapp, Bjørn? Den er veldig kjapp, fordi altså, Arbeiderpartiet og deler av Senterpartiet og deler av Fremskrittspartiet stemte akkurat for 100 ekstra boliger på Lysås. Og det takler vi ikke i Lørenskog. Det går for fort. Det er den type prosjekter, det er utenom de fem områdene som vi har bestemt oss for utvikling, og der sier vi ja vel, allikevel, for det er såpass bra prosjekt. Men vi har ikke infrastruktur, vi har ikke barnehage, vi har ikke skole til dette. Det er utfordringen. Du skal få et kvalitet. Kort svar, men så har også, vil også Bjørnar Johannessen fra FRP si noe. Anita, du kan få svar kort på den, og så går vi videre. Ja, fordi at det var et prosjekt hvor man faktisk ønsket å bygge eneboliger og småhus, og er det noe jeg har fått med meg i kommentarfeltet overalt, er at det bygges for mye blokk. Her var det et prosjekt hvor man faktisk la til rette for en annen type boliger. Derfor var det et godt prosjekt. Men Bjørnar Johannessen fra Fremskrittspartiet, hva har du på hjertet? Ja, takk. Jeg må bare starte fort, Bjørn. Det var en FRP-representant som stemte for småhusbebyggelsen på Lysås. FRP som parti var imot, men i motsetning til en del andre så har vi veldig stor takhøyde og ikke partipisk.
Så det var helt greit at en stemte etter egen overbevisning der. Så lenge jeg har sittet i kommunestyret i Lørenskog, så har det vært et veldig stort skille mellom venstresiden og Høyre FRP. Høyre FRP har konsekvent i alle utbyggingssaker prøvd å få inn rekkefølgekrav at nødvendig barnehage- og skolekapasitet skal være til stede før vi gir igangsetningstillatelse. Det har venstresiden elegant hoppet bok over, og det ser vi jo for eksempel. Nå mister alle barna på Fjellhamar skøytebanen ved siden av Fjellhamarhallen, for der måtte man sette opp brakker for å ha nok barnehaver som vi har lovpålagt. Så vi som politikere har ikke vært flinke nok til å styre utviklingen. Bjørn Bakke fra SV, beklager. Takk for det, Bjørn Bakke. Ja. Jeg kan slutte meg til det siste som Bjørnar Johansen sier, at vi har en utvikling, og den må vi styre. Så har vi en befolkningsvekst, og den kan vi forholde oss til på ulike måter. Vi kan se på som muligheter, og vi kan se på som problem. Og jeg synes at vekstens problematiske sider blir nok så blåst opp blant mine meddebattanter her. Altså, vekst kan føre til voksesmerter, og vi ser enkelte voksesmerter, men voksesmerter er ikke verre enn at det går an å håndtere, og det er riktig, vi må ha barnehager nok til rett tid, vi må ha skoler nok til rett tid. Vi har et utvalg i gang som rullerer planer med videre utbygging av barnehager og skoler, og jeg ser ikke noe der av det vi har jobbet med hittil som er noe problematisk i forhold til det. Og så snakkes det om i dette planprogrammet at det er en antatt 2,6% årlig vekst i prognosene, men så viser vel også prognosene, i hvert fall den siste jeg så i forbindelse med perspektivmeldingen som kommunestyret behandlet i juni, at vi er godt over 3 nå, men så har da veksten en dalende kurve, sånn at det målet som mange har snakket om på 2% vekst, det vil vi treffe i 2027 hvis prognosen holder. Så vi behøver ikke sette i gang masse tiltak for å dempe veksten. At vi gjerne skulle hatt litt mindre vekst, fordi det er en sterk sentralisering i samfunnet hvor Oslo-regionen vokser. Ja, det skulle jeg gjerne gjort, men vi må på en måte ta vår del når vi er i et pressområde og i et vekstområde. Mine, ja. Du skal få ordet nå. Du har ventet en god stund. Ja. Og så må vi komme oss videre. Men Amine? Ja, først så vil jeg rette kommentarer til noe av det siste som er sagt der. Da vi stemte imot lysås, rekkehus og småhusbebyggelse, så handler det nettopp om at de mangler skoleplasser her. Vi er nødt til å ivareta tjenester til innbyggerne våre. Og du sier, SV sier her at veksten blir blåst opp. Ja vel, men vi må kjøpe tjenester til innbyggerne våre i andre kommuner. Så jeg mener absolutt ikke at vi blåser opp veksten. Høyre har hele veien tatt til ordet for at veksten i Lørenskog går for fort. Vi er redde for at det går på bekostning av kvalitet til de tjenestene vi skal levere til innbyggerne. Jeg forstår utrolig godt og veldig godt at folk har lyst til å flytte til Lørenskog, men vi er nødt til å sørge for at vi gir dem gode kvalitetssikre tjenester og at infrastrukturen for denne veksten er på plass før folk får flytte hit. Og så er det noe med at når vi har en slik vekst, så er kommunen nødt til å gjøre store investeringer, både i skole og barnehage og eldreomsorg. Og det legger et enormt press på økonomien til kommunen. Og da, altså vi har jo budsjettforhandlinger nå, som vi skal jo slite oss rundt med å flytte på en million, bare små millioner av kroner, for å si det sånn i et stort budsjett. Så dette har jo konsekvenser for budsjettet, og hva vi får gjort med kommunens økonomi. Før vi går over til neste tema, så skal Anita få lov til å avslutte litt, hvis du klarer det kort. Klarer du det, Anita? Ja. Ja, konsekvenser for budsjettet. Ja, en ting er jo at vi får mer tilskudd fra staten. Vi får et veksttilskudd, det kommer jo godt med. Jeg opplever at Lørenskog tilbyr gode tjenester over hele fjøla. Og
det presenteres at det er så skille, det er jo kanskje de senere årene at man at befolkningsvekst har blitt et sånn skilletema. Men jeg husker for 4 år siden, da stod tidligere gruppeleder i Høyre og pekte nedover Skåresletta og ønsket seg vinbarer og pubber og restauranter. Og det får du ikke uten at det bor folk rundt. Og nå, folkens, kommer det vinbar ned på hjørnet. Det kommer sushibar og burgerbar, og jeg vet ikke hva. Og hvorfor kommer det? Jo, fordi det er befolkningsgrunnlag, og folk tør å satse her. Ja. Lara, det var det siste. Og vi opplever jo at her er det mye spennende i meninger og forhold. Men nå skal vi gå over til det som selvfølgelig har det første temaet, og som henger også tett sammen med befolkningsveksten, og det er temaet god stedsutvikling i hele Lørenskog. Og det vi har, der er det jo mye tema man kan gripe fatt i, men en av de tingene som vi ser fra innbyggerne, som har kommet inn som spørsmål fra innbyggerne, er det med lokk over Riksvei 159. Og noen spør oss, vil dere ta tak i det i arbeidet med arealplan? Bjørnar Johannessen fra Fremskrittspartiet, hva mener FRP om det? Nei, vi har jo i valgprogrammet at vi ønsker å få til et lokk over 159 fra Oslo grense til Knattenbrua. Sånn at hele kjennområdet blir bygd sammen med sentralområdet i Lørenskog. Alle partier har jo pratet positivt om at vi ønsker et lokk, men det er litt høna og egget. Jeg tror vi som politikere må begynne å fortelle hva vil vi tillate bygd oppå. For det er dyrt å bygge lokk over. Vi kommer ikke til å få Statens vegvesen til å bygge det lokket. Lørenskog kommune har ikke råd til å bygge det lokket. Her er vi nødt til å spille på lag med private, og skal du få dem til å bygge lokket, så må det være økonomi i prosjektet. Og jeg tror vi som politikere, vi må begynne å fortelle at så mye får man lov til å bygge der, så får de private komme tilbake og si at jo, det kan vi tjene penger på, da bygger vi lokk over. Det ville virkelig gavne kommunen. Tenk deg om vi hadde fått et lokk fra Oslo grense til Kloppabrua i, nei, Knattenbrua i første omgang. Da hadde kommunen blitt bundet sammen igjen. Vi hadde fjernet støy- og støvplagene som er med 159 gjennom sentralområdet. Da hadde det blitt et fredelig område som vi virkelig kan utvikle og knytte kommunene sammen. Ja, for Bjørn Gran, det tema dere har løftet fram skal diskuteres i, fremover i arbeidet. Det er det. Men noen ganger så har Fremskrittspartiet litt svulstige planer. Og i den fasen som vi er i nå, med landets desidert høyeste vekst vi har hatt i 5 år, og vi har det i 10 år fremover tid, så er det ikke nå vi skal legge de konkrete planene for et lokk. Det er på en måte innbyggerne selvfølgelig skuffet over. Men for å finansiere sånne ting, så må vi ha en enorm utbygging av både næring og boliger. Så derfor må vi helle litt sånn is i den bøtta der. Vi må være realistiske, vi må tenke kvalitet. Lørenskog, vi må prøve å bygge bare én stein for stein. Ikke sånn som nå, hvor vi... Ja, takk. Lisa Frøyland fra Miljøpartiet De Grønne. God stedsutvikling, det fordrer jo at du kan se en helhet. Og jeg føler at jeg kan stå med rett rygg og si at jeg har ikke vært med på å gjøre Lørenskog til en delt by. Bygd, fordi jeg kom ikke inn i kommunestyret før i 2015. Så det er jo en del svin på skogen når det gjelder å se helheten, blant annet med at det er veldig oppdelt bygd, og derfor har det også blitt aktualisert med et lokk over Riksveien. Det ble jo kostnadsestimert til å koste 400 millioner, så kan man jo si kanskje vi skulle valgt det i stedet for andre ting som er i samme prisklasse. Men det er jo snakk om hva man prioriterer fremfor noe annet. Når man skal se helheten, så må man jo også tenke på hva er det vi har rundt oss som vi setter pris på, som ikke koster noe. Og det er faktisk ganske mye. Hvis vi ser hva vi har rundt oss, så er det jo det som kanskje fremkaller et smil i hverdagen med å se et ekorn løpe oppover et tre når man passerer en liten skog. Så fort den skogen forsvinner, så tenker man, oi, nå får jeg ikke sett ekornet noe mer. Og det er noe med det å sette pris på det vi har, og ikke tenke at ja, vi kan jo bare hogge ned den skogen, fordi da kan vi plante noen nye trær senere, når vi har flyttet på de brakkene som trenger å stå akkurat der, fordi vi skal bygge mer rundt omkring. Og jeg mangler litt den der helhetstanken og den verdien i det bestående. Og man ser jo også fra dere innbyggere at dere setter pris på 100-meterskogene,
at dere gjerne skulle sett at ting hadde bestått I litt større grad av de grønne lungene, at man ikke bare bygde nye, fine plasser med brolegging og lekeapparater, men at ting var litt mer I sin naturlige form også. Så det savner vi at man tar med når man skal lage en helhetlig plan I den nye arealplanen. Men Anita Patel, Arbeiderpartiet, dere opptatt av det hele tiden. Hvorfor kan ikke vi bare snakke om de fem utviklingsområdene? Ja, det fordi det jo rett som Lisa sier at vi må tenke helhetlig. Når vi først skal nå se på arealene, så må vi jo ta hele kommunekartet og se hva det vi har. Og vi har mye skog, og vi har mye jordbruks- eller matjord, og det vi jo skjønt enige om at det ønsker vi å bevare, og da har vi ikke så veldig mye igjen å utvikle oss på. Og jeg vet ikke om det jeg som har svin på skogen, eller hvem det som har svin på skogen, men det ble gjort for noen år siden en veldig god planlegging av sentrumsområdet av Lørenskog I forhold til altså, hvor har vi jernbanestasjoner, hvor det vi skal bygge boliger I fremtiden. Det gjort en veldig god jobb der, og det jo den vi fullfører nå langs Skåresletta ved Lørenskog stasjon og Fjellhamar stasjon. Kjempegod samfunnsplanlegging. Og den har ikke jeg heller vært med på, men jeg startet før deg. Men ja, veldig klokt. Men Bjørn Bakke fra SV, du opptatt av at Lørenskog ikke skal bli en soveby. Hvorfor du redd for det, og hvordan kan du motvirke det I de planene? Nei, hold på å si, jeg I og for seg ikke så veldig redd for det nå etter at kommunestyret har behandlet dette startdokumentet for arealplanen, fordi at det jeg husker var kanskje det mest verdifulle og mest attraktive med Lørenskog da jeg flyttet inn her for cirka 40 år siden. Det var allsidigheten, at det var marka, det var jordbruk, det var boliger, og så var det litt forsted, og det var liksom den allsidigheten, fordi det veldig mange sånn omegnssteder har blitt rundt store byer, både ellers I verden og I Norge, det jo at de blitt sovebyer, altså sånn drabantbyaktige slumreområder, hvor man bare sover og drar på jobb inn senteret. Vi mener det viktig å opprettholde den fine balansen vi har I Lørenskog, ved at vi har marka, vi har jordbruksarealer, og alle partier oppfatter jeg enige om at hverken markagrensa eller jordbruksarealene skal røres. Og det jeg litt bekymret for, hvis jeg bare kan ta det helt til slutt, det at vi bygger ned arbeidsplasser, både på Skåres syd, på andre steder, så ser vi at arbeidsplasser, industri, lagre, slike ting, erstattes med boliger. Og da kan vi på sikt bevege oss I retning av en soveby hvis vi ikke oppmerksom på problemet. Og det en grunn til at vi I SV ikke ønsket å ha med det tillegget om å introdusere boliger da vi diskuterte visjon for Visperud. Vi mener det var bedre for kommunen, for næringsutviklingen I kommunen, å rendyrke det som et logistikk- og industriområde med arbeidsplasser. Nå det kommet over, men jeg vet at Dan Levi, du ønsket en liten kommentar. Var det til det her, eller var det til noe av det som ble sagt tidligere? Nei, altså det jo til selve, altså kanskje det tema om, noen kaller det stedsutvikling, men noe som jeg sa her når vi stod og snakket om kommuneplan, det liksom stedsidentitet. For det ganske interessant, jeg kommer jo fra Finnmark, selv om det ikke høres sånn ut, fra en liten plass, ikke sant? Lørenskog 43 000 innbyggere. Ja, hvis du tar Skien, så det 55 000. Haugesund det 37 000. Arendal 45 og Hamar 31. At det steder som vi alle har et forhold til, som har et sentrum. Du vet nøyaktig hvor du skal gå hen hvis du skal til sentrum for å enten spise, bruke kulturtilbud og så videre og så videre. Det har ikke Lørenskog. Der har vi vært alt for dårlig. Til å ha på 50- og 100-årsbrillene I utviklingen av Lørenskog. Vi er en av de største byene I Norge. Alle disse byene som ramset nå, det noe som vi alle har forhold til. Når du skal si hvor du kommer fra nå, så sier du kommunenavnet. Du sier Lørenskog. Vi har ikke noe bynavn på en ganske stor by, egentlig, selv om vi ikke by. Da. Klart, mange av de som flytter hit nå, det jo folk som ikke har noe tilknytning til Lørenskog fra tidligere. De kommer hit uten noe familie, uten noe annen tilknytning. Og det jo da å få dem til å bruke Lørenskog hele livet.
sånt att här går du ut och spiser, sant? Här brukar du naturen. Du drar inte till Colosseum för att gå på kino, du drar kino här i Lørenskog. Det är klart det har nog med den identiteten som stedet ditt har hos dig. Och där har vi kanske varit lite för dåliga. Mina fra Høyre. Ja, og jeg veldig enig med både Dan Levi og Bjørn Bakke også, at både i det forhold til det med identitet og i forhold til det med mangfoldet. Det vi i Høyre sier jo at vi mener jo at man har vært for dårlig på dette mangfoldet, at man på en måte, og det går på bekostning av stedsutviklingen. Der har Høyre vært helt klare. Vi mister litt de gode lokalmiljøene ved å skyte opp den ene høyeblokka etter den andre, og det mener vi at det ikke er veien å gå i forhold til stedsutvikling. Nå synes jeg vi egentlig har beveget oss over på bo og bomiljø med kvalitet. Så vi kan lige godt begynne å gå over det, med mindre, Tom, om du hadde et lite til på hjertet. Jeg hadde lyst til å komme inn på behovet for nye idrettsanlegg, for befolkningen øker jo voldsomt egentlig. Vi har en vekst på 3,4% nå. Og vi trenger nye idrettsanlegg for både organisert og uorganisert trening. Og alle gruppelederne hadde jo møte med Kuland fotballklubb, Lørenskog idrettslag og Fjellhamar fotballklubb 18. august i år. Og de skisserte jo behovet for et nytt Torshov 2. Og vi vet at ishockeyklubben trenger et nytt anlegg. Og med over 40 000 innbyggere i Lørenskog så hadde det ikke vært urimelig om vi også hadde hatt en friidrettsbane. For man må jo dra til Lillestrøm og andre steder i dag. Å skaffe arealer og penger til dette er en stor utfordring. Så gode ideer mottas med takk. Det var en fin oppfordring, og jeg håper at dere fikk med dere, at dere vil ha flere innspill. Men jeg synes vi skal bevege oss over på bo og bomiljø med kvalitet, for det var vi inn på når du, Bjørn, begynte å snakke om det. Og Lisa Frøyland fra MDG, dere har ivret for at dette skal være et tema. Og hva er det dere legger i det med god kvalitet på i bomiljø? En ting som ofte har satt politikerne i skvis er jo ønskene utbyggerne har for å tjene mest mulig på sine prosjekter. Og politikerne med stor gjeld på kommunen i mente vil jo gjerne ha bidrag fra utbyggerne til å utvikle det offentlige rom. Og der kan man jo ofte komme litt i skvis. Og her har man jo også noen svin på skogen opp igjennom. Og vi ser jo at det er ikke alle byggeprosjektene som er like heldige. Jeg tror det er ganske stor enighet om enkelte byggeprosjekter som kanskje burde sett annerledes ut og hatt litt mer grønt rundt seg, vært plassert på andre steder. Og så er det jo noe med den allmenne følelsen av å ha litt plass rundt seg. Og det kan bli veldig tett. Det kan bli veldig lite privatliv. Altså, når du er på din egen veranda, så vil du gjerne kunne sitte der i fred uten å se rett inn i magen på naboen. Og så er det noe med det å kunne ha skjermet områder hvis du skal bo i leilighet. At du er skjermet fra mest mulig støy og støv. At du kan la barna leke trygt utenfor huset. Det med å ha sosiale møteplasser for barn og voksne og dyr, det er så viktig. Ikke bare der man bor, men over hele kommunen. Det å kunne stole på at barna kan trygt ferdes rundt omkring, mellom boligområdene. Alle de tingene der er jo viktige når det gjelder bokvalitet. Og alt det må vi ha i mente når vi skal lage kommuneplanen på nytt nå. Jeg har håpet. Men Rødt, dere har litt sånn, dere har jo sikkert det med kvaliteten, men du har også en annen inngang på det, hvorfor det med boliger er viktig. Eller hva som er viktig når vi skal tenke bolig i Lørenskog kommune. Det er et tema med veldig mange undertemaer, som Lisa sier. Det er blant annet luft er en ting som vi setter pris på mellom boliger. Vi ser også en fordel i at man har varierte boområder, at som det har vært nevnt her, det blir bygd mye blokker, tidvis tett. Vi ønsker jo velkommen at disse definerte områdene ikke nødvendigvis må bestå av høyest mulig bygg for å få best mulig arealutnyttelse,
men at vi har også småhusbebyggelse, rekkehusbebyggelse og så videre. Hva som pent og ikke, det henger ikke vi oss opp i, for der det... Hva som estetisk vakkert og ikke, det henger vi oss ikke bort i, for der det like mange meninger som det innbyggere. Men det vi også opptatt av jo at alle skal ha muligheten til å bo i... Og det jo knyttet til boligmarkedet og prissituasjonen som de fleste har fått med seg i dag, ganske ekstrem. Vi merker et enormt press i... Lønnskog, som følge av en utvikling i Oslo som går ganske bratt oppover. De siste tallene nå for Lønnskog var vel en gjennomsnittspris på 85 000 kroner per kvadratmeter. Noe som litt over snittprisen i Oslo igjen. Og det vi ønsker, vi glad for at kommunestyret i dette rommet for litt over et år siden vedtok at vi skal utrede et boligmarked utenom det kommersielle markedet. Med sikte på å få flere førstegangskjøpere inn på markedet ved å skjerme boligprisene fra det prisdrevne kommersielle markedet, så kan vi gjøre boliger mer tilgjengelige for alle førstegangskjøperne som ikke har råd til å få lån til de leilighetene som ligger ute for salg i dag. Det, Bjørn Bakke, det dere snakker om det tredje boligsektor? Ja, vi har snakket om både tredje boligsektor og andre ting. Det tredje boligsektor et litt sånt løst begrep som ikke så lett å definere uten å bruke en del ord. Men det som har frustrert meg litt i denne boligdebatten at det ofte blir veldig mye debatt om at det for tett, for mange etasjer. Det snakk om sol, det snakk om gesimshøyder også. Videre. Vi mener vi må utvide perspektivet. Og jeg synes at min gode kollega Tom Pedersen fra Senterpartiet snudde saken litt på hodet da han sa at et problem med befolkningsveksten at det presser opp boligprisen. Det noe som vil presse opp boligprisen i en attraktiv kommune som Lørenskog jo hvis vi slutter å bygge, fordi antall folk som vil hit, fordi kommunen attraktiv, de vil ikke bli mindre. Det vil virkelig presse opp boligprisene, sånn at vi som da sitter og eier bolig kanskje tjent med det for vår bankkonto og vår lommebok hvis vi skal selge bolig, men de som skal inn og har familie, har vanlige inntekter, og sånn, det vi... De kommer ikke inn. Vi opptatt av at alle skal gis tilgang til en hensiktsmessig bolig, også folk med lavere og midlere inntekter. Og sånn vi i ferd med å bevege oss vekk fra derfra. Derfor må noe gjøres for å modifisere markedsmekanismene. Og der var det flere som ville tegne seg, men jeg har lyst til å bringe på det temaet, for snart så skal vi også få spørsmål fra salen, og det kan komme flere som dere kan svare på. Men Amine, du opptatt av å legge til rette for nabokjæringer. Det kaller du for boliger, eller bomiljø med kvalitet. Ja, det jo ikke nødvendigvis nabokjæringen i seg selv, det så innmari opptatt av. Det jo heller det hun symboliserer. Jeg jo lønnskæving selv, og da jeg var liten så var det jo 4-5 nabokjæringer som det var berapportert så fort man på en måte hadde gått på epleslang. Det den tryggheten, altså som barn så var det kjempeirriterende, men jeg ser jo verdien i det nå som voksen. Og det noe jeg mener Lønnskog trenger nå, det jo det at vi får bomiljøer, stabile bomiljøer, som gjør at vi kjenner naboen. Som gjør at vi går bort og kan hilse på hverandre, vi kan gå bort og låne den lille melkeskvetten og sånne ting. For det klart at da vi bygger slik at vi bygger bare små leiligheter, så altså gjennomtrekket veldig stort. Og da får man ikke den tryggheten i naboskapet. Det mener jeg kjempeviktig for også livskvaliteten til hver enkelt. Det veldig artig nå, for det veldig mange som har lyst til å si noe. Og så lurer jeg, så vil Jan Bendriks også si at folk fra publikum, men hvis dere klarer å være lynkjapp, klarer du å si på en setting det du skal si? Bjørn, Anita og Tom. Bjørn først. Det klarer jeg ikke. Jeg fryktelig uenig med Rødt og SVs litt naive politikk. Man skal ha bolig til alle, sier man, men samtidig så skal man ha luft mellom blokkene. Det henger ikke på greip. Jeg tror hvis man løfter blikket litt utover Lørenskog, så de fleste politikere og samfunnsengasjerte veldig opptatt av at Lørenskog skal bli et veldig robust og solid kommune, samfunn her, slik at det en ordentlig
ressurssterk område, hvor man kanskje har områder med større bomiljøutfordringer rundt seg, og det så viktig at vi opprettholder den gode kvaliteten som vi har hatt helt fram til nå, men nå kan vi på grunn av den ekstreme veksten begynne å få litt grann bomiljøutfordringer i enkelte områder. Anita, kjapt. Kjapt, melkeskvetten, den kan du få I en leilighetsoppgang. Du kan gå sokkelesten over til naboen og be om melkeskvetten. Og nabokjæringene, de har vi jammen ta meg på Facebook nå, og de, dem mange. Det veldig viktig med bomiljø og bokvalitet, det som skjer imellom husene. Vi ønsker nå å satse tungt på at ungdommen skal ha et sted å holde til. Idretten skal få sine steder å være, også de som ikke organisert, men egenorganisert. Det en kjempesatsning. Og vi I ferd med å ikke gå over fra å være noe sovende. Bare tenk den svære kargoterminalen nedover Skåresletta. Der nå blir jo liv. Takk og lov. Men da tror jeg faktisk jeg gir ordet til deg, Bendix, eller mikrofon til deg. Det noen I salen her som har lyst til å stille noen spørsmål? Der det to hender opp. Tre. Og da det sånn at du sparer. Vær så god. Takk skal du ha. Jan-Erik Jakobsen heter jeg. Bor I Søster Mathildes gate, nummer 22. Nabo til Nordligveien. 70 kilometer I timen. Støy, forurensning, så det holder. Lørenskog kommune har I 15 år prøvd å få redusert hastigheten på den veien. Men fylkeskommunen har satt ned foten og sagt nei på grunn av at de henviser til lovregler som de selv har satt. Jeg vet at Lørenskog kommune har også en mulighet til å sette ned foten, og det snakk om å være lovmessig selvråderett, og når har Lørenskog kommune tenkt å bruke den paragrafen slik at vi får et levelig bomiljø? Vi kan ikke sitte på verandaen. Fylkeskommunen har sagt at en veranda skal de ikke bruke å sitte på. Den skal bare være et luftemulighet. Det ikke ment at man skal sitte på verandaen. Takk. Det noen som har lyst til å svare på det? Lisa Foreldland fra MDG. Jeg vet ikke om jeg har et godt svar på det, men jeg kan I hvert fall si at det delig frustrasjon. For det, vi har jo jobbet veldig hardt nettopp for det med å redusere fartsgrenser og møter hele tiden veggen I form av overordnet beslutningsmyndighet som ikke enig I det. Jeg visste ikke det der du nevnte om den sikkerhetsventilen, det må vi jo se på da. Men ellers så vi jo litt prisgitt hva de på fylkesnivå synes og mener om Lørenskog, I og med at vi har jo fryktelig mange veier som ikke kommunale I Lørenskog. Bjørn Bakke. Ja, vi har på en del veier, og særlig det som fylkesveier, så har vi hatt problemer som tatt opp gjentatte ganger dette med fartsgrenser, hvor vi da ikke kan bestemme selv I kommunen, men må be andre pent, og da det grenser for hvor mye de lytter til våre pene bønder. Jeg forstår problemet ditt veldig godt, for jeg bor I Vestparken selv, og jeg har en del av de blokkene som ut mot Nordligveiene. Det fungerer for meg utmerket som støyskjerm, men for dere som støyskjerm, så skjønner jeg at det ikke fungerer så godt. Akkurat den bebyggelsen der vel ikke, kanskje ikke den kommunen har vært mest heldig med. Bjørn Gran. Ja, nei, jeg har også et veldig fryktelig dårlig svar, og det at vi og et mindretall, vi stemte jo mot nye blokker med da disse her dårlige terrassene ut mot Nordveien I forlengelsen av Rolsrud stadion. Men der ble vi nedstemt, så der det noen Jan som får tilsvarende utfordringer som det du har I dag. Og det på en måte noe de fleste politikerne må ta ansvar for det et vedtak som ble fattet I 2014-15. Og da så man ikke tilstrekkelig grad helhetlig på dette med bomiljøutfordringer. Bjørn Søgaard, jeg bor I Østbyveien. Jeg har et spørsmål til befolkningsvekst. Det ble sagt 2,5% her. 2,5% I år I 5 år, det 13% målt fra I dag, så det betydelig. Så det andre med langsiktighet. Når det fullt da? Det 50.000, det 60.000, det 70.000? Ja, Dan Levi, du var først ut, så jeg gir ordet til deg. Ja, altså, måten du sier det på jo nøyaktig, sånn som noen av oss har på en måte fremstilt, at man sier at
2,6 som man sier over en 10-årsperiode, det som det ingenting, men når du ser at vi 43 000 i dag, så betyr faktisk 2,6% ganske mange mennesker. Og helt enig med deg, når nok nok, og kanskje forløpig så det de fem utbyggingsområdene, når de fulle, og hva full? Det ikke godt å si. Blir det 13, 14, 15, 17 etasjer til slutt for å klare å bygge? Det vet man jo ikke. Så det der et betimelig spørsmål. Og det andre som hekter seg på det, det jo når nok gjeld. For det jo sekundæreffekten, ikke sant? Skal vi ha 15 milliarder gjeld, 20 milliarder? For at vi må jo da til stadighet, fordi at vi aksepterer at vi regulerer til nye boliger, så kommer disse sekundæreffektene at vi må bygge barnehager og skoler og haller som koster penger. Vegard, fra Rødt. Ja, som Dan Levi sier, det er kanskje ikke så lett å definere når det fullt, ikke minst fordi man vet jo aldri om det en som flytter inn i en leilighet, eller fire som flytter inn i en leilighet, også et stort regnestykke, men man kan jo si at det fullt når tjenestekapasiteten maksimert. Og der det jo vi hele tiden jobber med å måtte møte de nye behovene vi trenger ved å utvide tilbudene, og et sted så vil jo budsjettet her, som det har blitt nevnt, ikke lenger være tilstrekkelig til å kunne fylle disse tjenestene. Der må vi finne balansen. Har du noe tilføye til det, Amine? Vi i Høyre mener jo at smertegrensa begynner å nås ganske alvorlig. Det begrunnes også med at vi ikke det parti som jager veksttilskudd, sånn som visse andre her gjør. Vi ser på gjelden kommunen opptar, og den begynner å bli ganske god og stor akkurat nå. Så vi mener at smertegrensa begynner å nås i størst mulig grad nå. Om, en kort kommentar. Ja, altså, vi vet jo ikke hvor mange folk vi blir før alle utbyggingsområder bebygd. Så kan dessverre ikke svare på det nå, men det jo avhengig av utbyggingsavtaler og hvor mye man kan bygge i høyden, og så videre. Takk. Hadde vi et spørsmål til? Finn Henrik Frislarsen. Jeg bor på Sørlifeltet, og vi har heldigvis gått med plass rundt oss på fellesarealet. Men når jeg ser på den byggingen som gjøres i Lørenskog, så blir det nok så skremt. Altså, her skal folk bo i betong, og de skal gå på asfalt. Og så skal man kjøre et stykke for å komme inn til Låsby og gå på tur. Og mitt spørsmål, når jeg så dette kartet Lørenskog i sted, så var jo 90% av Lørenskog, det er jo skau. Og så når jeg hører at alle partiene er enige om en markagrense ikke skal flyttes, så er spørsmålet til mitt, hvorfor er markagrense hellig? Du var først ut, Tom. Nej, det är ju för att befolkningen har stor glädje av marka att vi inte önskar att utvidga byggegränsen. Tack. Björn. Markagränsen är hellig för att hela Oslo-regionen är i växt och marka är ganska begränsade rekreationsområden. Hvis vi börjar att äta av dem så blir de möjligheterna mindre och det blir ända värre att bo i pressområdet Oslo. Regionen. Vi håper vi får en regjering som, unnskyld uttrykket, noe mindre sentraliseringskåt enn den nåværende har vært. At vi kanskje kan snu også presset på Oslo-regionen, men at vi skal kunne definere oss selv som en sånn vekstfri øy inne i et hav av et stort pressområde, Oslo-regionen, har jeg ingen tro på. Det med å se fellesskapets verdier som en verdi, det jo kanskje det mest vellykka tidligere generasjoner av politikere har gjort rundt Oslo. Og vi ser jo nå i forbindelse med korona at vi har jo hatt så stor glede av å bare kunne gå ut i skogen. Og der det jo, trærne skiller jo ikke mellom de som har mye og de som har lite penger. Enhver kan bruke den marka, og den har kjempestor verdi. Så kan man jo si at vi kan jo bare ta litt, vi trenger jo ikke å frede den helt. Men så fort du tar litt, så blir det veldig lett å ta mer. Så jeg veldig glad for at vi har den enigheten om at vi holder på marka sånn som den. Da tror jeg vi har hørt hvordan man er enige her. Da har vi siste spørsmålet før vi går videre på debatten.
Jeg heter Abdullah Kalik. Det veldig mye snakk om bred ungdomssatsning. Hvorfor har du ikke lagt opp at det skal være mulig for en ung voksen for å kjøpe seg bolig uten å ha jobbet 10-15 år? Hvorfor det ikke dette mulig? Jeg som ungdom må jo begynne å tenke på om jeg skal kjøpe meg en bolig, og det jo ikke lett mulig å kjøpe seg bolig i Lørenskog, for det jo ikke tilgjengelig. Jeg må jo gå i gjeld, jeg må få hjelp av foreldre. Det ikke noen mulighet for meg enkelt å kjøpe en bolig. Det her jo ikke noe greit. Andre kommuner gjør det annerledes, og det funker jo andre steder. Det her må jo dere gjøre noe med. Det Vegard skal få ordet først. Og så ja. Mine, og så Dan Levi. Det akkurat det vi jobber med denne utredningen av å holde, som jeg nevnte i sted, å bygge boliger som skal være skjermet fra det kommersielle markedet. Vi har bedt administrasjonen i kommunen her å se på hvilke muligheter som best og som vil gagne kjøperne enkelt eller på best mulig måte. Og det handler jo om at hvis kommunen selv bygger boliger, så kan kommunen selge boliger langt under markedspris. Og holde de boligene utenom budrunder, utenom det private markedet, som hele tiden vil bidra til å presse prisene opp. Da unngår man også at man har boligspekulanter som kjøper sekundærboliger kun for å leie ut. Dette vil også minske tilgangen for førstegangskjøpere. Dette ikke noe vi får gjort med på et par uker, men vi jobber med å få innført en ordning som skal gjøre boliger lettere tilgjengelig. Har du dokumentarer mine på det? Ja, jeg kan jo, det støtter meg veldig til, og vi Høyre, til det Rødt sier, og vi Høyre veldig glad for det forslaget som Rødt blant annet har jobbet fram med en såkalt tredje boligsektor. Vi må også se på dette, altså dette med leie til eieforhold, som mye mer styrt enn det som for eksempel hvis private leier ut. Dette har vi også sett på i forhold til at vi mener at det har vært bygd for mye små boliger, som da argumentet har vært at det skal være tiltenkt dere ungdom. Men vi ser jo det at, som Rødt sier, boligspekulanter tar disse leilighetene før ungdommen i hele tatt får nærmet seg visningen for å ha det som sekundærbolig og leie ut. Og det ikke en riktig boligpolitikk overfor ungdom. Så jeg kjempeglad for at Rødt har tatt initiativ til det, og at vi skal jobbe videre med det. Tusen takk. Da må vi nesten gå videre. Vi sitter i et veldig viktig spørsmål fra streamen, Jan Bendix, eller som treffer på det vi har diskutert, eller som viktig for innspill til politikerne. Jan Bendix sier at de kan følges opp i streamen, og politikerne må gjerne gå inn på streamen etterpå og kommentere og svare ut spørsmålene der. Kjempefint. Da vi over på tema fremtidsrettet næringsliv, og det da også hvordan vi skal legge til rette for fremtidsrettet arbeidsplasser. Men i Lørenskog så har vi jo nå, sier tallene, en arbeidsplassdekning på 110%. Det vil si at vi har flere som jobber her enn det folk som arbeidsfør eller arbeidsdyktige. Hvorfor er det her et viktig tema for arealdelen, Dan Levi? Og det viktige jo det at selv om vi har veldig god arbeidsdekning, altså jobbdekning per i dag, så ca. 107-110%, så sier tallene at vi røffelig 22 000 arbeidstakere i Lørenskog. Det spesielle med oss er at ca. 16 000 kjører inn på jobb til Lørenskog, og 14 000 ut hver eneste dag. Og litt sånn flåsete så kan du jo da si at vi enten har jobben, men ikke boligen, sant? Eller så har vi boligen, men ikke jobben. Utfordringen jo da at utbyggingstakten sånn som den at det at vi vokser 2,6 i snitt de neste 10 årene, som jo ganske mange arbeidsføre, for det viser tallene. Største gruppen som kommer til å vokse i antall, ikke i prosent, men i antall, det 20-66 år, altså arbeidsføre. Og da vil potensielt den prosenten med jobbdekning synke hvis vi ikke klarer å følge etter med arbeidsplasser. Utfordringen der jo at vi har vetat at veksten skal være bærekraftig, det vil si at vi skal bruke grønne løsninger for å komme oss på jobb. Det gjør vi per i dag ikke. 16 000 kjører altså inn, 14 000 kjører ut. Da må vi skape nære arbeidsplasser. Derfor dette viktig. Det samme perspektiv som Arbeiderpartiet har? Absolutt, og det har vi vel hatt i lang tid. Det alle disse arbeidsplassene et bevis på at vi alltid har vært fremoverlent. Vi har alltid vært åpent for arbeidslivet, masse typer forskjellige arbeidsliv. Vi veldig stolt av arbeidsplassene våre. Alt fra A-hus til
Oda til Snø til Coca-Cola til alle andre små og mellomstore bedrifter. Så også det jo interessant da, at du nevner alle disse arbeidsføre etter hvert som kommer til. Altså, vi har nettopp vært gjennom en valgkamp, og vi har pratet med veldig mye folk, og det flere og flere som flytter hit fordi de har en jobb her i Lørenskog, og det bra. Det var en tanke som jeg tenkte, skjønner du, som jeg ikke. For Bjørn, beklager. Jeg vil gjerne bare supplere litt her. Altså, ja, det bra å være stolt av arbeidsplassen i kommunen. Jeg mer fokusert på det med kvaliteten, og at vi får et mangfoldig arbeidsliv i Lørenskog også. Vi har veldig mange i service, logistikk, næringer. Vi trenger et større spekter, bredspekter av arbeidsplasser i Lørenskog. Småbedrifter, gründerskap, oppstart. Man har fått til kunnskapsbyen i Lillestrøm. Vi henger oss litt på der. Vi må få til mer opptype strømninger der i Lørenskog også. Der mangler vi litt. Ellers så tenker jeg jo at og kortreiste arbeidsplasser, det veldig bra, men Lørenskog ekstremt kompakt, så noe reising til og fra i en del av Oslo-regionen, det må man påregne seg. Men man må prøve å reise så miljøvennlig som mulig. Bjørnar Johannessen, FRP, vær så god. Ja, takk. Jeg jo litt enig i det som blir sagt. Det som veldig viktig for oss som politikere jo at vi nå benytter muligheten når vi skal utvikle Visperud. Der kan vi være veldig flinke til å legge til rette for framtidens arbeidsplasser, slik at flere slipper å reise ut fra kommunen. Og vi har jo et annet område hvor vi FRP har skilt oss ut. Vi har gått til valg på at vi ønsker hele Fjellhamar Øst til næringspark, nettopp for å få framtidens arbeidsplasser i gangavstand for de som bor øst i kommunen. Der alle andre vedtatt boliger. Ikke en eneste arbeidsplass. Da må vi ha mer reising. Så vi må tenke litt grann helhet på det, at skal vi få til en grønn, miljøvennlig framtid, så må vi ha nok arbeidsplasser i gangavstand i kommunen, og da må vi også se mulighetene vi har til å gjøre det innen egen kommune. Jeg skjønner, det veldig fint at mange vil ta ordet, men jeg opplever nå at dere, når dere snakker om arbeidsplasser, så snakker dere ikke like mye om transport. Så la oss gå over til tema trygg og miljøvennlig transport, for det for meg så hører ut at det det som henger sammen med dere. I de innspillene da, vi har fått fra innbyggerne på, før møtet, så det mange som tar opp det med transport og utfordringer det bringer med i forhold til støy og forurensning. Og det blant annet en som lurer på hvordan kan arbeid med arealdelen, eller den endelige arealdelen, motvirke de problemene vi har der. Bjørn Grand. Ja, vi tenker at man må være nytenkende når det gjelder transport til et sted som Lørenskog. Mikromobilitet på en måte et viktig stikkord. Jeg litt småhuggeren. Jeg holdt på å gå på snørre her når jeg holdt på å krasje med noen sånne elsparkesykler som lå henslengt en mørk kveld. Men på nye Skåresletta og andre steder så jo det kompakte Lørenskog. Det ligger til rette for spennende løsninger der. Vi har gode forutsetninger for å transportere oss med framtidens transportmidler. Selv om forsamlingen her ikke representerer de som de typiske brukerne av elsykler, så det på en måte noen spennende muligheter å se for seg der. Ellers så også Lørenskog en sånn type kommune hvor vi må sørge for at bussen får forsprang, at den kan snike køen. Vi må legge til rette planer for at bussene skal komme fram, særlig rushtid. Kjempeproblemet der at vi bare en sånn lillebror i forhold til Oslo. Man ser på en måte både ved Lørenskog stasjon og på Visperområdet at Oslo ikke på en måte fokuserer så mye på sin nabogrense til oss, og vi blir neglisjert der. Så vi må gjøre en tøff jobb i å påvirke i forhold til gode løsninger der på transportsystemet. Det var to konkrete eksempler. Hvis dere i MDG snakker om Lørenskog som en fotgjengers drøm. Ja, jeg synes det en sånn unaturlig oppdeling i bilister og ikke-bilister når vi diskuterer transport. Når jeg tenker etter, så vi jo alle fotgjengere i kortere eller lengre perioder av livet. Og når vi fotgjengere, så trenger vi trygghet. Vi trenger men vi trenger også et miljø å ferdes i. Vi trenger de små snarveiene gjennom områdene. Vi trenger de grønne slettene. Vi trenger de små skogene. Og vi trenger også noe annet enn betongvegger rundt oss.
Vil bare slenge inn der at nå har vi spilt inn en gatekunstplan som vi veldig spent på, hvor barn og unge skal kunne få bidra til å dekorere de kjedelige grå flatene. Det tror jeg blir bra for fotgjengere og andre. Men det med å få ungdommen rundt i bygda, ungdom som skal på pianotrening, på fotballtrening, rundt omkring til venner, det er jo en utfordring. Fordi ofte så er det sånn at foreldre kjører, fordi det mørkt, fordi det for mye trafikk, fordi det ulike vurderinger. Og da må man jo se på hvordan man kan få ungdommen til å bevege seg selv. Og de gangene føttene ikke strekker til, så har vi jo nå for eksempel fått elsparkesyklene. Og det jo en kjempepositiv ting. Og da må man jo bare legge til rette for at det kan bli en positiv opplevelse for hele samfunnet. Men det med å få ungdommen til å bevege seg trygt rundt i kommunen, det jo en første prioritet i en kommune som skal være i fotgjengernes drøm og barn- og ungdomsdrøm. Det litt artig at vi her har to som har trakket fram elsparkesykkel som noe positivt i den debatten. Men Tom, du hadde noe du ville si. Ja. Senterpartiet har i kommunestyremøtet fått de andre partiene med på at kommunen skal gå i dialog med Rute for å prøve å opprette tverrgående bussrute mot sentrum for dem som bor nord for jernbanelinja mellom Fjellhamar jernbanestasjon og stasjonsbyen. Og så har vi foreslått at kommunen skal se på hvor det viktig å trygge trafikksikkerheten til skolene våre. Når det gjelder elsparkesykler, så ser vi i hvert fall på Fjellhamar der i området vi bor, at det nesten bare skoleungdom som bruker det. Og fra et sånt folkehelseperspektiv så er det vel bedre å sykle og gå enn å stå på denne elsparkesyklen. Og debatten om elsparkesykler er heller ikke over her i Lørenskog, hører jeg. Bjørnar, hva synes du om elsparkesykler? Nei, da du skal få slippe å svare på det. Jeg kan bare si at jeg synes elsparkesykler veldig positivt, men det må reguleres, for de skal ikke ligge henslengt. Det jeg helt enig i. Når det gjelder miljøvennlig fremtidsrettet transport, så må jeg få lov til å sparke litt til resten av panelet her, for der skilte FRP seg ut. Resten av panelet har gått for en T-bane til Triaden kjøpesenter. FRP var eneste parti som gikk for at den T-banen må jo gå til Ahus med mulighet for videre forlengelse. Det fremtidsrettet. Å ha en T-bane til to kjøpesentre? Nei. Jeg må få en replikk på den. Ja, vær så god. Fra de andre. Men det på vegne av de andre. Altså. Det var eneste alternativet, punktum. Og hvis vi på en måte begynner å nøre opp i noe sånt som ikke realistisk, så på en måte ryker hele greia. Så de kreative, men her, det var ikke realisme å foretell. Nordlemyra, løsninger der, blytmyr. Vi ville heller prøve å få den videre til Triaden enn at den skulle stoppe ved metrosenteret. Så det så viktig at vi får overtalt Bjørnar til å bli med videre. Men det tar tid. Bjørn, får du til å overtalt Bjørnar til å bli med på ditt og Bjørns? Nei, jeg tror ikke jeg får overtalt Bjørnar til noe som helst på akkurat det. Men jeg skal være ganske kort i den forstand at jeg tror jeg den eldste i panelet her, og jeg vet at debatten om T-baneforlengelse til Lørenskog nesten like gammel som meg. Og da tenker jeg at svar på alt som med grønn mobilitet, transport, all miljøvennlig transport, alt det der, så det tre svar. Det heter T-bane og T-bane og T-bane. Og da sier jeg at det at vi nå endelig får denne T-baneforlengelsen, det egentlig mye viktigere enn detaljer rundt traséen. Det var det, men vet dere, nå begynner tida å nærme seg 7:30. Da har vi lovt at vi skal være ferdige. Men det en ting som vi har fått et spørsmål fra streamen som vi må ta med, for, og som jeg har opplevd som ny ansatt i Lørenskog kommune, at det var et tema som var utrolig mye opp. Da hadde jeg ansvar for alt det som ikke kom i media, ikke sant? Og det var parkering. Så, og da får vi et helt konkret spørsmål. Hvorfor fjernes gateparkering der det god plass? Sant? Og det er at dere skal lage en parkeringsnorm, sier dere i forslaget. Da ville dere jo måtte ta stilling til det. Hvem har lyst til å svare på det? Bjørnar, du kan få... Forrige gang parkeringsnormen var oppe, så gikk vi i bresjen for at det måtte være en mye høyere parkeringsnorm. Og det jo nettopp fordi at vi ser både og, ikke enten eller. Vi skal gjerne være med på å få alle som kan til å reise kollektivt til og fra jobb. Men hvis du skal på hytta på fjellet i helgen, så kan du ikke reise kollektivt. Da trenger du et sted å parkere bilen.
Så vi må ha begge deler og legge til rette for et godt liv for alle. Så skal vi se her som et litt sånn sluttreplikk da, Tom? Ja, altså samtidig som vi ønsker at flere skal sykle og gå, så er vi også klare på at folk som har behov for det, skal kunne kjøre bil i kommunen og kunne parkere bilen. Bjørn? Vi trenger parkeringsplassen sånn at de som trenger bil for mobiliteten har parkeringsplasser. Men det alt for mye unødig småkjøring som både miljøfientlig, den i strid med behov for at ungene skal få motion og bevegelse, og så videre, you name it. Og det en veldig enkel sammenheng dessverre, det at legger vi opp til fri flyt av parkeringsplasser, så blir det også fri flyt av biler og bilkjøring. Nei takk, jeg vårt svar. Da er du enig i det? Jeg nok enig i at hvis vi skal få ned støy og støv og gjøre noe med klimaet vårt, så jo bilisme noe vi må håndtere. Og da, vi har vært så godt vant til Lørenskog, vi har bare kjørt opp overalt og stått gratis, og, ikke sant? Så det klart, dette jo en endring for folk å se at nå det litt mer plunder å gå, og kanskje det regulert i bare 2 timer og sånn, men skal vi gjøre noe at det blir trygt for alle? Nå vet jeg ikke det spørsmålet, det var knyttet til der det plass, jeg vet ikke hvor det var snakk om hvor det plass, men vi jo nødt til å gjøre det oversiktlig, trygt for barn og unge som ferdes der ute. Vi nødt til å regulere parkering på en eller annen måte, også her i Lørenskog. Det blir stendende å følge videre med det. Og Mine, ja, tenkte egentlig at jeg skulle si ja. At nå begynner vi nå har vi beveget oss over tida, og vi har fått en ting, vi har fått snakket om det som mange er opptatt av i forhold til park og parkering. Du skal få også si hva du mener om det, men jeg vil også at du gjerne da bli med foran her, og så vi får avrundet og takket. Og da vil jeg gjerne takke alle sammen som har deltatt, fra politikere, fra representanter, som sagt, fra alle de politiske partiene i kommunestyret, og til dere som har vært på streamen, dere her i salen. Og for Amine, du kan få si siste ordet, og takk for i dag. Jo, tusen takk. Jeg kjempeglad for at så mange har kommet og møtt oss her i kommunesalen fysisk, og at så mange også har følt oss på streamingen. Det kjempegøy, og det viser jo engasjementet som vi i kommuneplanutvalget også har for disse viktige planene våre. Vi skal ta med oss alle innspillene vi har fått, både de som har kommet her fysisk i salen og på streaming, og vi skal jobbe godt videre med de. Det ingen som blir oversett her sånn. Så jeg vil si tusen, tusen takk for engasjementet deres, og tusen takk for at dere tok tiden til å komme hit i kveld. Vel hjem.